Jeg slått meg ned her med Jonas, og det har jeg gjort Jonas, for jeg har hørt at du synger I skikkelig rockband. Ja, jeg gjorde I hvert fall I metalband. Som vokalist I K9 brukte Jonas stemmen på en litt spesiell måte. Da det med alt det du bare har. Ja. Du vrenger tarma og vrenger lunge og... Går det an å demonstrere på en måte hvordan du... Sånn, ja. Omtrent. Fantastisk publikum. Du har ikke sunget en strofe, og du har blitt mottatt som en stjerne. Det helt utrolig. Ja. Bra start. Jo, takk. Hva heter du? Jonas. Har du drevet med musikk lenge, eller? Mange år. Jeg pensjonert metaller, da. Så du skal dra en liten sånn metallåt I tømmerskjortet til oss, du, da? Nei, på ingen måte. Akkurat, hva skal du spille, da? John Mayer. Det var litt sånn annet. Ja, det litt annet. Ja, det bra, det. Ikke fullt. Nei. Du får bare begynne å klare. Da får vi prøve på det. Ja. One, two, one, two, three, four! Understood to say we stand for nothing and there's no way we ever could. We see everything that's going wrong with the world and those who lead it. We just feel like we don't have the means to rise above and beat it. So we keep waiting, waiting, waiting on a world to change. Keep on waiting, waiting on a world to change. It's not that we don't care, we just know everybody's there. So we keep on waiting, waiting on a world to change. Tack! Hey! I want you! Klaus, du skal få lov å åpne ballet. Veldig artig at en sånn kar kommer først inn på scenen I den første auditionen I X-Faktor. Masse utstråling. Tar publikum med en gang. Jeg har bare en liten innvending til det du gjorde, og det var at du forsvant litt inn I låta. Og hvis du går videre fra det her nå, så må du huske på at du må liksom holde ut fokuset hele tiden. Jeg skal vilje jobbe med det, ja. Ja, det skal det være, ja. Takk, det var kjempefint. Takk. Du sang veldig fint. Tusen takk. Veldig, veldig bra, og så du charmerende. Herlig. Så du har tøff overkropp. Marion? Når jeg fikk vite at jeg skulle være dommer I X-Faktor, så var det sånn som deg jeg håpet skulle melde seg på. Alright. Bare kjempedeilig stemme. Ja. Tusen takk. Sexy stemme. Ja. Hey. Ja, det er masse, masse god energi I deg, og det syns til alle publikum, men alle responderer på det før de ute og synger. Mm. Tusen takk. Og så utviklingspotensialet ligger jo på en måte å bruke magen og ikke presse, fordi at det kommer fra gamle heavy-tida, liksom. Men grunnstammen så deilig, da. Det sånn crispy, og det mandig, og det kult, og du har lyst til å være med på allsangen med deg, da. Tusen takk. Da skal vi se om du går videre. Elisabeth? Jeg har skikkelig lyst til å jobbe med deg, så jeg sier ja. Tusen takk, tusen takk. Yep. Yes! Ja. Hey! Jeg sier også ja. Gratulerer, du videre. Ja, fett. Det var en kryttenart som, altså. Ja.